Nå skal vi se. Nå er det altså ledninger herfra. Bort til denne detektoren, ja, som registrerer alle bevegelser her i rommet. Ja. Og selvfølgelig til utgangsdøra. Ja, men hvordan er det å slå den på? Det, du bare bestemmer hvilket tall du vil ha, og så programmerer jeg den boksen da, va? Ja vel, akkurat. Men hvis jeg skal... Ja, så da, ja, da har vi jo herr Falkenkrest også, jo. Du må ikke ta på den! Det er jævlig følsomme saker, dette her! Gå inn i stuen dere nå! Gå inn! Ja, ja. Så skal jeg forklare dere alt dette her etterpå. Kom! Ja, vi må jo få greie på oss. Dette virker helt så ulig alarmen hver gang vi kommer hjem, da, jo. Altså, det jeg nettopp har forklart Karl her, det er at dere må taste inn et firesiffra kode når det går ut. Og de fire siffrene, de velger vi selv, ikke sant? Jo, det er bare å finne noe som er lett å huske. Ja, vi er nødt til det, vet du, med han der gamle sulliken der i huset. Og så har vi han der tulipanen der borte. Vi går for fire nuller, vi. Altså, fire nuller, fire ettal, det er det første tjuvene prøver på. Jo, men i jøssen, hvorfor skal tjuvene slå på alarmen, da? Tjuvene skal jo ikke slå på alarmen, ditt kneiprød! Er det ikke noe annet, da, som kan være lett å huske? En bursdag, for eksempel. Ja. Det går ikke, ikke sant? For jeg har bursdag 3.6. Det er jo bare 2 tall. Dette er mitt hus, ikke sant, Susan? Jeg synes det er en jævlig god idé, det der. Vi tar min bursdag. Ja, den husker ikke jeg. Nei, det gjør ikke jeg heller, det. Hva? Husker ikke dere min bursdag? Ja, du, vent litt nå. Har ikke du bursdag på en lørdag, da? Men det var jo det sist. Altså, 19. oktober. Koden er da 1910. 1910? Ja. Er det din bursdag? 1910, er du så gammel du er? Herregud, det er jo ikke årstallet jeg snakker om, da! 1910, det er min bursdag! Det er min bursdag! 19. oktober!